Hva skjer når personen du minst av alt vil møte igjen, blir lagt inn på institusjonen der du jobber? Jeg heter Kjersti Halvorsen, og i min nye roman, Det er jeg som kan hjelpe deg, opplever Edvin akkurat dette. Han er psykolog på Kvervelslottet, og en dag ankommer André avdelingen. Edvin gjenkjenner ham straks fra barndommen. Mobberen. I Andrés nærvær blir Edvin en forsvarsløs 12-åring igjen, og han virvles inn i en malstrøm av skam, forakt og besettelse. Har André blinket seg ut samme offer nå som da? Eller er det bare noe Edvin forestiller seg?